Det er jo fint at jeg har fått tina noe litt da, vet du. Da lukter jeg. Når jeg har fått tina, så lukter jeg litt mer. Ta blodet. Så jeg er glad det var plussgrader i dag. Det var mer snø opp her i kortet. Ja. Der ja! Akkurat den rampen må jeg bo her. Ja. Her. Her. Ja. Så gikk den her. Den gikk fort til skogkanten her. Django, ta den her nå. Jeg gikk rett bort over der. Ja. For da var det såpass mye snø at jeg kikket at det var ikke noe spor. Nei. Så gikk jeg, for det er en sti inne, så gikk jeg 15 meter inne der, og så skannet jeg med termoskann. Men her oppover har jeg ikke det hele tatt. Nei, nei. Men det som er... Jeg kjenner som marker der, blodflekkene litt underveis her. Ja. For det jeg gjorde, jeg rotet litt ned der. Ja. Så ser du at det ringer litt blod nedi, så det er litt bønn. Det er jo blod litt, ja. Det er hurtig. Du ser her også. Ja. For den sto her, så klapper jeg rett ned. Ja. Den får ikke vasa nå. Nei.
Jeg klokker at det er opp igjen. Nei, det stanker brunst. Vent! Sånn da. Herregud. Nei, nei.
Stopp! Ja. Vent, ja. Vent! Nei, jeg vet ikke om noen andre eller hva det var, men jeg fører nå opp under det aller bretteste oppi her nå. Så jeg er nesten så jeg vil si at dette er uforsvarlig, men jeg føler nok på. Django, vent da! Vent! Django! Vent! Vent! Ta med ro! Den har i alle fall spor etter en svær hjort. Så vet dere det. Nei, jeg går frem til det håpløste, Einar. Ja, men nå har jeg sporene til en hjortbok her. Så jeg vil gjerne se, få bekreftet hvordan bok det er. Vent, ja. Vent! Django! Ta det med ro! Ta det med ro! Med ro. Django, vent! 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 Sånn, ja. Vent, ja. Du, ta dem med ro! Ta dem med ro! Jeg må ned her.
rolig. Nå bæste jeg litt nedover her med meg, under brattbergene her. Isen her. Han flykta nedover. Roger, må følge med. Han var ned her. Jeg har ikke tvil om at det er riktig dyr. Følg med ned om her. Han for nedover. Jeg fikk på, jeg tror jeg traff med et skudd. Vent nå, Django! Forsiktig! Kom hit! Kom her! Kom her! Fikk alle påstande. Det er riktig dyr, og jeg har skutt på det. Det lå nede i bekken her. Django, kom her! Kom her! Kom her! Ja, kom hit! Kom hit! Ta det med ro! Nå har jeg et helt for jævlig parti. Jeg må komme ned før jeg kommer på sporet av den igjen.
Men følg med dere som er nede her. Stopp. Nå står jeg på veien her. Gjør jeg. Den blåstien. Jeg vet ikke hvor jeg ble den i forhold til der, Roger. Men der den begynner å gå litt nedover igjen. Så jeg har sporet her. Jeg kan, nå kan jeg følge på, eller jeg kan slakke på hoen. Hva tror dere likast? Der var han, vet du, Jenga! Ja, ja. Det er lange veien, vet du. 1,6 kilometer så jeg når de på oss nå snakket om at du hadde tatt ut den fra... Den lå oppå der, eller satt oppå der. Ja. Han sprang over veien i plantinga, det skjer akkurat på toppunktet der. Da kom han ned fra han, da var jeg litt nærmest, så får han komme over. Og så svengte han sikkert etter innover det. Perfekt! Ja, det svarte jeg, vet du. Ja, det var den vi var etter, vet du. Han lå jo nede i bakken. Det er det jeg skulle til å gå. Ja.